Min visjon er at alle medarbeidere ved Lovisenberg Diakonale sykehus skal trives og kjenne tilhørighet, slik at de får lyst til å være med på å videreutvikle sykehuset til beste for pasientene og kollegene sine. På Lovisenberg er vi opptatt av at lederne i sykehuset skal løfte de ansattes stemme og sørge for medvirkning og utviklingsmuligheter. Vi har en systematisk tilnærming til forbedring, utvikling og læring. Og vi er opptatt av å gjennomføre målinger for å faktisk vite om endring fører til forbedring. Både for pasientene våre, men også for oss som jobber her. For å nå ut i hele sykehuset så etablerte vi en workshop. Og her lærer deltakerne om magnetmodellen og lærende organisasjoner. Og vi diskuterer og reflekterer rundt hvordan vi sammen kan videreutvikle oss som et lærende sykehus. Og nesten alle kliniske avdelinger på sykehuset har nå deltatt. Og her møtes ledere og ansatte på tvers av profesjoner, klinikker og avdelinger. I etterkant skal alle gjennomføre et forbedringsarbeid hvor de bruker det de har lært i arbeidsprosessen. Og nå skal dere få høre litt om tre av disse arbeidene. De siste årene har avdelingen gått inn i en negativ spiral med økende turnover og mangel på aktuelle søkere. Vi ønsket derfor å teste ut et mentorprogram for nyantatte sykepleiere for å gjøre noe med denne trenden. Mentorprogrammet har vært svært vellykket og har blant annet bidratt til tryggere ansatte, økt trivsel, høyere kompetanse og redusert turnover. For meg som leder har programmet bidratt til at jeg blir bedre kjent med de nyansatte, og det har gitt meg muligheten til å gi dem tett oppfølging gjennom den første tiden de er ansatt hos oss. Mentorprogrammet er nå permanent innført hos oss, og er i ferd med å bli rullet ut til de andre avdelingene i sykehuset. Etter en periode med svært krevende pasienter og en del vold rettet mot personalet, måtte vi igangsette tiltak for å bedre situasjonen. Hele personalet var med i arbeidet med å utvikle tiltak. Lokal samhandlingstrening ble hovedtiltaket, og målinger viste at tiltaket ga oss ønsket og positiv effekt. Alle skulderprotesepasienter skal få tilbud om lik smertebehandling i form av nerveblokade av skulder, også nummer 1 på operasjonsprogrammet. Vi gjennomførte derfor en tverrfaglig planlegging rundt en effektiv logistikk av alle prosedyrer som skal utføres på postoperativ. Med engasjert personale, økt fokus på effektivitet og forankring i ledelsen får nå alle som har behov tilbud om nerveblokade preoperativt. Men hvordan skulle vi forvalte alt dette gullet som det nå jobbes med, spredt rundt i hele sykehuset? Vi mangler en felles plattform for lagring og deling av forbedringsarbeid. Så dette måtte vi gjøre noe med. Vi har utviklet en egen forbedringsmodul. I denne har vi en handlingsplan som bygger på A3-metodikk og har et eget måleskjema. Og så er det sånn at alle ledere og alle forbedringskontrakter, de kan lese forbedringsarbeidet på tvers, til inspirasjon og til læring. Inspirert av pasientsikkerhetskonferansen i 2021, så er vi opptatt av å løfte og synliggjøre alt det vi gjør bra. For dette er en undervurdert læringsarena. Råbra-meldinger, de er en viktig del av et godt ytringsklima. Og via en egen råbra-rolle kan alle våre ansatte lese alle meldinger på tvers i hele sykehuset. Det å lese råbra-meldinger, det føler jeg at vi kan lære mer av, for det å løfte frem enkeltavdelinger og enkeltpersoner som gjør det lille ekstra. Ofte så synes jeg helsevesenet kan være preget av at vi skal lære av negativ feedback, men positiv feedback gjør noe med mennesker, og det gjør noe med motivasjon til å fortsette å gjøre det lille ekstra. Parallelt med den digitale utviklingen, så trenger vi å ta vare på de fysiske møtepunktene. Og i dette auditoriet her, så har ledere og ansatte spredt rundt i hele sykehuset møttes for å dele erfaringer med forbedringsarbeid. Og disse seminarene, de har skapt stor entusiasme og energi, og blitt unike møtepunkt mellom toppledelsen, ledelse og ansatte i sykehuset. Muligheten för kompetensutveckling är viktig för att rekrytera och för att behålla personal. Vi arbetar nu med att utveckla ett kompetensprogram på alla våra sängeposter på vårt sjukhus. Vi vet att det är sammanhang mellan ansattes trivsel, kvalitet i patientbehandling och måten vi organiserar driften vår på. Därför genomför vi en årlig spørreundersøkelse som kartlägger ansattes trivsel, psykiske helse och upplevelse av arbetsvardagen och kvalitet i patientbehandling. Det beste med magnetmodellen er systematikken.
Det er mange elementer i modellen som vi kjenner fra før, men det å sette det sammen til et system gjør at det blir et verktøy vi kan bruke i nesten alle utviklings- og forbedringsprosjekter på sykehuset. Vi ønsker å fortsette å jobbe etter magnetmodellen og videreutvikle oss som lærende sykehus, også etter at prosjektperioden er over. Det er mitt ansvar å legge forholdene til rette for dette. Men arbeidet med å videreutvikle sykehuset, det må vi gjøre sammen.